gjest var for 2 år siden med I samme reality-program som meg selv, Nissan på loven på TV Norge. Den skal gå I reprise fra 1. desember, og før vi tar den inn så skal vi ha litt av gjennomfrisking av hukommelsen her. Se på dette her. Jeg må bare anta at mens jeg har sovet nå, så har det dannet seg en allianse bak min rygg. Julekaker ikke spesielt for julen, nei. Nei, det hører ikke med til de 7 sortene. Nei da, det er jo helt klart det at julekaker ikke har noe med jul å gjøre. Oi, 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 nå var oi, så dum. Så jeg må bare forholde meg til de andre I laget nå, som om de var mine fiender, og som om de vil meg vondt. Nå forsøker han å nekte TV Norge å sende denne reprisen. Ta godt imot Rino Tue! Velkommen til deg, Rino. Det hyggelig å se deg. Takk I like måte. Håper det godt å kunne møte sånne litt hyggeligere omstendigheter enn sist. Ja, det kan du si. Savner du tiden I loven? Nei. Det noen folk du savner deg fra? Nei. Ikke noen? Nei, kan ikke si det. Nei. Men nå vil du altså forsøke å nekte TV Norge å sende denne serien I reprise. Ja. Hvorfor? Fordi jeg blir fremstilt I et uheldig lys I den serien. Den virker negativt på meg, og det får den konsekvens at folk oppfører seg negativt mot meg når de møter meg. Hvordan de oppfører seg når de møter? Nei, det kan være at de roper etter meg på gata, kommer med ukvemsord, behandler meg respektløst, og det kan ikke jeg respektere tilbake. Vi skrev jo under på en kontrakt hvor vi akkurat nettopp godtok at det her skulle gå I reprise. Ja, det riktig. Og jeg ante jo uro allerede I forkant av denne serien, så jeg sørget for å skrive den kontrakten med Venstre. Så sånn sett så ikke jeg bundet av den kontrakten, heldigvis. Så du mener altså at så lenge du skriver den med Venstre, altså, så ikke kontrakten gyldig, eller? Ja, for det gjorde jeg helt bevisst med overlegg for å ha et smutthull hvis jeg skulle komme I denne situasjonen her. Men når man har stilt opp I en sånn der reality show, så man ikke da selv ansvarlig for hvordan måtte, andre folk reagerer på atferden sin? Det mener jeg at man ikke når man har blitt så til de grader misbrukt I redigeringen som det jeg har blitt I dette tilfellet. Jaha. På mest kyniske vis. Så du mener at produsentene har klippet deg sånn at de fremstiller deg som kranglefant, altså? At produsentene har... At de har klippet deg som en idiot, da. Produsentene har klippet meg som en idiot? Ikke klippet deg, men altså redigert. Altså, at de har redigert, da. Redigert jo bare et annet ord for å klippe. Altså, klippe jo bare et annet ord for å redigere. Redigert et annet ord for å klippe? Ja. Ja vel. Kjenner dere dette her? Pleier dere å si at dere skal til frisøren og redigere dere? Ja, vi skjønner det. Jeg tok hun med I gang. Ja vel. Det bare jeg som ikke har fått med at å redigere seg det samme som å gå til frisøren. Nei, nå blander du dessuten. Men altså, hva det jeg blander for nå? Det her jo ditt problem som jeg ser der inne. Altså, det ikke det at produsentene fremstiller deg som en kranglefant. Du jo en genuin kranglefant. Altså, hvis du har invitert meg hit I programmet for å... For at du bare skal skjelle meg ut og sørge for at jeg blir enda dårligere behandlet neste gang jeg kommer prøver I arbeid. Jeg prøver å få deg I studio for at du kan forklare hvorfor du vil stoppe reprisen, så begynner du å gå rett I synet på meg for at jeg tilfeldigvis uoler meg litt uheldig. Du begynner å æreskjelle meg og sende meg ukvemsord. Så det som er vanskelig nå? Ja, sånn som jeg opplever det, så det du som ganske vanskelig. Ok, men da tror jeg vi like godt kan gå videre, for det jo ikke noe hyggelig. Det passer meg veldig bra.